Hallo folkens! I dag så kjører vi i gang med postvideodel. Jeg har ikke peiling, men det finner vi ut av. Jeg har en del post her. 16, 17, 18. Man blir jo liksom aldri kvitt disse brevene her. De bare øser på og bare tjopp, tjopp, tjopp. Så jeg tenker at vi bare åpner de brevene vi rekker. Det minnekortet mitt rekker, for jeg tror ikke jeg har så mye plass på minnekortet mitt. Hvis det er noen av dere som har lyst til å sende meg brev, så står adressen her. Jeg er glad i godteri. Neida. Så nå håper dere liker gira som er på denne videoen her, så da kjører vi. Love you. Den her var kreativ. Kjære Nelly, du er en fantastisk YouTuber. Fortsett med det du gjør. Når jeg er litt lei meg, så ser jeg på videoene dine. Du er så morsom, og jeg ler som bare det når jeg ser videoene dine. Du er bare helt rå til å lage videoer. Kan du please lese dette brevet på en video? Du er morsom, pen, snill, fin, god smak. Og jeg har god smak og rar på en fin måte. Kan du hilse Camilla fra meg? En stor klem fra Mathea, 11 år fra Oslo. Tusen takk, Mathea. Akkurat nå sover Camilla, men jeg kan hilse til henne i morgen fra deg. Og fra søte Mathea så fikk jeg denne her. Jeg har ingenting som jeg kan henge på nøklene mine, men nå har jeg det. Tusen takk! Neste brev er fra en jente som heter Vilde, og hun skriver: Hei Nelly, jeg elsker deg. Jeg går i 6. klasse. Jeg vil møte deg. Elsker deg, du er min favorittyoutuber. Hjertelig hilsen, Vilde. Jeg er 11 år, blir 12 år den 27. mars. Lukt på skriften. Det lukter godt! Hun sendte også med en sånn her. Everyday Olive Facial Mask Sheet. Wow, fancy! Hun sendte også med en eyeshadow. Jeg ser at du har tappet på den, og da blir jeg litt sånn... Ikke fordi at du sikkert er skitten, det er ikke det. At du uten øyne, du er jo ikke skitten, altså. Misforstå meg rett, liksom. Men jeg er ikke så veldig fan av å ta imot sminkeprodukter. Men tusen hjertelig takk, det er veldig snitt av deg. Åh, jævlig da! Wow! Den her så fikk jeg to brev. Den ene er en tegning, tror jeg, så vi tar brevet først. Her er en jente som heter Iselin. Kjære Nelly, jeg synes du er en veldig flink YouTuber. Du får meg alltid til å le, og du er kjempemorsom. Jeg elsker YouTube-kanalen din. Den første videoen jeg så deg var Things I Did As A Kid, og har etter det sett mange videoer av deg, både før og etter den videoen. Jeg håper du har det bra for tiden. Tusen takk, det har jeg. Håper du liker tegningen jeg tegnet til deg. Når jeg skrev dette brevet hadde du 26.047 abonnenter, og nå har jeg 26.900. Wow. Du er kul, pen, kjempemorsom, talentfull, omtenksom, råkul og sikkert en god venn. Jeg håper det. Hjertelig hilsen, Iselin, 11 år. Skal vi se hva hun har tegnet for nå, da? Hun har tegnet meg i enhjørning one-pisen. Åh, den var kjempefin! Nelly Power, Nelly er best oa. Dette har du brukt sykt lang tid på, sikkert. Thank you! Hun har også sendt meg litt dilla her, da. Phone jewelry. Da kan jeg pimpe phone min, da, så blir det bra. Og så har jeg fått noen søte viskelær, en kanin, en sommerfugl, en bjørn av noe slag, og Nemo! Og så er det her Mix Fruit Juice Eraser Do Not Eat. Åh, det er viskelær det her også, min fasse. Jeg har sykt mange viskelær nå. Dere sender det. Jeg er glad i å sende meg viskelær, altså det, ja. Men det er i hvert fall en i grape og en i mixed fruit juice. Dritsøte. Og her så fikk jeg en emoji. Du, den her også kan jeg sette på nøklene mine, jo. Wow! Pimp that nøkkelring, liksom. Tusen takk. Neste brev her. Her er det noe godt innpakka her. Det er noe som stikker ut der. Åh, jeg må gå til deg igjen. Jeg tror du har laget den til slutten her selv. Oi, oi, oi! Brevet er jo klistret sammen i selve konvolutten. Hva er det her? Hele greia er teipet fast. Da tror jeg at jeg fikk løst det meste her. Ok, ikke vis meg. Åh, jeg fikk et bilde av henne! Hvor gammel er du? Til Nelly fra Inge-Lise. Du er bakgrunnen min. Jeg elsker deg. Jeg er en jente som er 9 år i 2017. Nelly, jeg er veldig glad i å se på videoene dine. Jeg elsker sminke. Ok. Håper du kan komme til Sørum kommune, til Sørumsand skole i klasse... Åja, kanskje jeg ikke skal si. Si så mye da. Hvis du kommer etter august, så kom til klasse, ok. Ok, for da har du gått et steg opp, det skjønte jeg. Tusen hjertelig takk, Inge-Lise. Du er kjempesøt. Jeg fikk noen greier, noe spratt, noe hit og dit. Dette er sånn strikk, er det ikke? Jeg har alltid hatt lyst til å prøve sånne strikker, men det er sånn, jeg tør ikke. Fordi at jeg er så redd for at det liksom skal gjøre så vondt å dra det ut igjen. Du kan bruke så armbånd da. Og så fikk jeg en hårspenne. Der, ja. Tusen hjertelig takk til deg. Åh, det var så søtt
Så hun tegner litt her bak. Til favoritt-youtuberen min, Nelly. Jeg heter Nora og er 12 år, og jeg er ofte i dårlig humør og har ikke så mange venner, men når jeg ser på videoene dine, glemmer jeg alt og blir i godt humør. Håper dette kommer med i en video. Sorry for pen håndskrift. Sjekk det her da! The girls got attitude! You go girl! Tusen hjertelig takk! Det som en hjemmelaget konflikt her også, I don't know, men her står det Nelly i en sånn fin skrift. Oi, sæve! Ok, her ble det masse greier her. Jeg glemte å åpne denne her fra Inge-Lise. Den må jeg åpne først, herregud. What is this? Dere kreative med innpakningen da, det må jeg si. Hva dette? Det armbånd? Å nei, har den knekt? Å nei, har den knekt? Faen. Her har hun tegnet logoen min. Nelly. Nelly Caps, ja. Nydelig, evig, lykkelig, livlig, ivrig og ekte. Her har hun tegnet også logoen. Sykt kul. Å, så flink du er. Nå matcher faktisk rødhåret. Nå er det faktisk samme rødfarge. Før så var det jo den fargen der, liksom. Kjære Nelly, jeg er en 11 år gammel jente. Det ser ut som du skriver som en på 20. What the fuck is this? Wow. Fra Toten. Lena heter hun. Nei, eller så er det stedet som heter Lena. Nei, hun heter ikke Lena. Hun heter Henriette. Ved Gjøvik. Videoene dine oppmuntrer meg alltid. Jeg har fulgt deg siden du hadde 286 subs. Wow. Jeg elsker dine videoer. Håper du kan ha et meetup i Gjøvik sammen med båtsgjengen en gang. Håper det går bra med deg. Åh, Jonas. Jeg er ikke sammen med Jonas lenger, men takk da. Det var hyggelig. Fortsett med det gode arbeidet du gjør med vennlig hilsen, Henriette. Tusen takk! Jeg har fått to brev fra en jente der dette brevet her bare er til meg, men jeg kunne lese opp det her i en video da. Fordi her var det en veldig privat historie, så den skal jeg lese selv. Men her står det, du kan lese dette på kamer. Nelly, hei Nelly. Jeg startet dette brevet med å si I love you. Jeg tror jeg har sett på deg to eller ett år, men går aldri lei. Du hjelper meg gjennom livet. Hver dag... Hvis jeg har hatt det dårlig, så lyser du den opp. Jeg er veldig glad i den nye serien din under dyna. Har aldri turt å spørre om spørsmål, men får svar på det meste. Du er veldig morsom, og du får meg alltid til å le. Du har veldig fint hår, må nevnes. Har ikke møtt deg, men håper du kommer til... Men håper det kommer til å skje, wow. Jeg bor på Ullefoss, 30 minutter ifra Skien. Beklager for at jeg ikke kunne sende noen gave. Skal prøve å få tak i noe neste gang. Nei, slutt nå. Med vennlig hilsen, Hanne på 12 år. Tusen hjertelig takk. Jeg håper ikke dere føler at dere er nødt til å gi meg noe, fordi det er brev som betyr noe for meg. Til Nelly. Jeg er kanskje den yngste abonnenten din. Jeg er 8 år og kommer fra Tysnes. Jeg hadde vært veldig glad om du kunne komme på Tysnesfest. P.S. Du er den beste YouTuberen i verden. Og så står det sånn N-E-L-L-I-E, og så står det sånn Nelly. Nydelig hele tiden. Er så snill hele tiden. Lager perfekte videoer. Ligner på en modell. Ikke bryr seg om hva andre sier. Er så fin. Håper du likte gavene dine. Hun har sendt meg noen greier her. What the fuck is this? Jeg har fått en tegges. Som er spist fra igjen. Den her er veldig god, da. Og så har jeg fått en annen, jeg vet ikke helt hva det her er. Det står på at det er viskelær. Og da skal man liksom sette på, når man kommer på å lage sånne her ting. Fordi det er en epleskrott. Nå skjønte jeg det. Wow, Nelly. Og ja, så skal den, ok. Hull. Bra jeg ikke er gutt, for da hadde jeg bommet, for å si det sånn. Oi. Så jævlig fresh. I liked it a lot. Og så fikk jeg med to klistremerker, eller hva det her er. Veldig kule. Kanskje jeg kan feste det på Mac-en min, hvis det er klistremerker. Kanskje ikke det er klistremerker. Også øynskyggepalett som er brukt. En farge her er ikke brukt, da. Så da kan jeg kanskje bruke den. Tusen hjertelig takk. Neste her står det. Kjære Nelly, vi er to jenter fra Gausdal på 11 og 13 år. Vi har sett på videoene dine siden i sommer. Hver gang vi ser på deg, begynner vi å le, eller som vi sier, skrasle. Vi blir inspirert av deg til å starte med YouTube. Sjekk det gjerne ut, altså kanalene våre. Aurora Formodalen og Martine Hatten, slash Martine Haug Hatten. Håper du leser dette i en video. Elsker deg. Hjertelig hilsen, Aurora og Martine. Altså, det her var så kul. Du ble veldig oransje, men det går bra. Jeg er oransje i virkeligheten også, så det... Åh, så tøyt. Så har de tegnet her. Nelly, du er kul. Emoji og Coca-Cola. Meg med caps og YouTube play-battle. Åh!
de har skrevet Coca-Cola. Den var rå. Tusen takk, jenter. Hei, Nelly. Jeg 13 år gammel gutt. Og kommer fra Kragerø. Mitt navn Gabriel. Du en av de mest morsomste personene jeg har sett. Elsker kanalen din. Vet jeg gutt, selv om det mest gutter som ser på gutter, eller noe sånt. Skal jeg si en ting? Jeg har faktisk ganske mange gutter som følger med på kanalen min, og hver og en av dere sånn, er jeg den eneste? Er jeg den eneste gutten som ser på deg? Lalala. Nei, jeg har faktisk en 10-15% gutter som ser på kanalen min, og det er jeg veldig fornøyd med. Når jeg vil fei opp, si tei opp. Humøret er det bare å gå inn på kanalen din. Når jeg vil stå opp. Når jeg vil få opp, wow. Når jeg vil få opp humøret er det bare å gå inn på kanalen din og bare elsker den røde hårfargen din. Håper det ikke gjør noe at jeg er gutt som ser på. Hadde vært koselig om du hadde fulgt meg på Instagram. Yay! Du er den første som tegner den nye logoen min. Så gøy! Denne ble sendt 24. januar 2017. Så kommer den ikke for nå. What? Tusen hjertelig takk, Gabriel. Kom igjen, noen jævla drittegn. Til verdens beste Nelly. Hei, jeg er en jente på 13 år, og jeg elsker videoene dine. Kommer alltid til å se på deg. Håper dette brevet blir med i videoen. Nei, takk for at du har svart på meldingene mine, og at du er der for meg. Og ja, jeg bor i fosterhjem i Molde. En by langt nede i helvete. Jeg prøver så godt jeg kan for å få flere av vennene mine til å se... Nei, til å se og abonnere på deg. Jeg husker ikke hvilken iPhone du hadde, men du får fortsatt et deksel som jeg sett sammen av to deksler. Wow! Jeg har iPhone 6 Plus. Men det var så snilt at du sendte meg det dekselet, og det var kjempefint med poter på. Og nå sier jeg det, jeg har ikke stygg håndskrift. Bra! Hilsen Anne, 13 år fra Molde. Håper du leser dette og har det med i en video. Nelly, I love you. Tusen hjertelig takk. Og nå ble jeg litt sånn smårørt, egentlig. Det var jævlig fint. Tusen takk. Jeg er så glad. Neste brev står det. Kjære Nelly, jeg er en stor fan. Jeg er ikke så flink til å skrive lange brev. Jeg lurer på om du, Bea, Tina og Ellen kunne ha møtt deg på Gjøvik. Jeg er sikkert den yngste fanen din. Jeg er 9 år. Jeg ser på videoene dine når jeg er sur og lei meg. Den videoen der du tryner i skogen eller noe sånn jeg så i dag da jeg var lei meg. Jeg hadde så jeg fikk tårer. Jeg tisset nesten på meg. Du, Bea, Tina og Ellen er mine forbilder. Jeg heter Sigrid. Du har veldig mye... Åja, du har bra Musical.ly! Åja, jeg heter Sigrid Elin. Eileen, et eller annet på Musical.ly. Åja, ok, Musical.ly. Det er ikke så kjent ord printet fast i hjernen min, så jeg visste ikke hva det stod, men jeg fant ut. Og hun har også tegnet logoen min. Tusen hjertelig takk, Sigrid. Det var kjempefint. Siste brev jeg åpner nå. Åh, et deksel til. Faen, jeg har feil telefon. Den her var dritkult. Snap Queen. Åh, en emoji. Du, det her var så kult. Kanskje jeg kan sette det på iPhone-en min? Nei, på Mac-en min, men jeg har iPhone. Hun skrev så kult. Hun har tegnet cola der. Hun liksom skrev YouTuber med liksom YouTube-logo og sånt. Det er verdens kuleste YouTuber. Det som er bra med deg er at du er 100% deg selv. Love you so much. Du er snill, kul og morsom. Kan du ringe meg en gang? Nummeret mitt er la la la. Hilsen Une på 11 år. Tusen takk, Une. Det var så søtt brev. Dessverre så ringer jeg ingen, bortsett fra at når jeg når 30 000 abonnenter, da skal jeg ringe 10 stykker ish. Det er fremdeles noen brev igjen, men jeg velger å åpne de i neste video. Tusen hjertelig takk for alle brev. Jeg blir så ekstremt glad. Hvis du likte videoen, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!